Norge en av verdens ledende maritime nasjoner, og de maritime næringene står for en verdiskapning på over 160 milliarder kroner årlig. Det norske miljøet blant det mest komplette i bredden av tjenester, produkter og ekspertise. Vi har 20 000 nordmenn ombord i dag, og vi trenger nye generasjoner med dyktige norske sjøfolk. Jeg heter Ingrid Lenning, jeg 18 år og har gått et år på TIP, et år på maritime fag med fordypning i maskin og er nå lærling i Eidesvik. Jeg heter Jon Christian Ludvigsen, 19 år og nå dagslærling for Eidesvik. Jobben min går ut på å lære forskjellige oppgaver og rutinejobber og sånn. Hver morgen så har jeg en peilerunde der jeg går rundt på nesten hele skipet og sjekker alle systemer og at det ikke er lekkasjer og at alt er sånn som det skal være. Og hvis det er noe som ikke er normalt, så rapporterer jeg til maskinistene. Enten så kan de vise meg hvordan jeg skal gjøre det, eller jeg går i lag med dem og reparere ting og sånn. Jobben min går ut på å være matros. Du assisterer matrosene og gjør masse forskjellig arbeid. Det går ut på alt fra maling, rustpicking, hooking av container og slangelast. Så er det fortøyning når vi går inn til kai og avgang. Så det ganske variert arbeid. Og det synes jeg er veldig kjekt. Når jeg fikk høre om hvordan maskinister jobber og sånn, så synes jeg det hørtes veldig spennende ut. Så jeg begynte på TIP på skoleskip og fikk da prøve både dekk og maskin. Og fant ut at maskinen var det som jeg synes var mest spennende. Når en går fordypning maskin, så lærer en om maskineriet og alle systemer ombord. En utfordring for meg som lærling å komme ombord i en ny båt, er å sette seg inn i alle de nye systemer og tingene ombord. Utfordringen i yrket mitt er at du må være ute på sjøen 4 uker sammenhengende. Så må du være ute i alt slags vær, og det kan være slitsomt hvis du er ute i lengre tid i dårlig vær. Når du er så lenge ute, så blir du som en liten familie på en måte. Så dagene de går fort. Det er veldig sosialt ombord. Du etter vakt så spiller du ofte FIFA, eller du går og trener, eller har det kjekt. Så er det måltid, veldig god mat ombord og alt sånt der. Utenom maskinfag også, så er engelsk da faget jeg kanskje har mest nytte av. Engelsk er et viktig fag fordi mye av kommunikasjon og dokumentasjon ombord går på engelsk. For å unngå misforståelser så er det viktig at en kan uttrykke seg rett, både skriftlig og muntlig. Matematikk er ikke akkurat så viktig når jeg jobber som dekstlærling, men det kommer til å bli viktig når jeg skal gå videre på skole, enten på fagskole eller høgskole. Vi lærer praktisk matte som en del av maskinfag. For eksempel når vi skal lære hvordan en berekner forbruk og effekter. Når jeg har gått 2 år i lære nå, så tar jeg fagprøven og kan da velge om jeg vil fortsette å jobbe som motormann, eller om jeg vil gå fagskolen og bli maskinist. Etter læretiden så får du fagbrev som matros, og det trenger du for å komme inn på fagskole eller høgskole. Og etter fagskolen eller høgskolen så har du mulighet til å bli kaptein eller styrmann som jeg har tenkt å bli. Å jobbe i den maritime næringen virker veldig kjekt og annerledes enn en vanlig jobb på land. Så er det også fristende turnusordninger, der du jobber 4 uker, så har du 4 uker fritt å gjøre hva du vil. Det er veldig fristende. Norge har en av verdens aller største og mest avanserte skipsflåter. Vi har 20 000 nordmenn ombord i dag, og vi trenger nye generasjoner med dyktige norske sjøfolk. Er du lærling ombord, så kan karriereveien gå til sjøs. Du kan bli offiser, du kan til og med bli kaptein. Og da er du i praksis administrerende direktør for en mellomstor norsk bedrift. Så er ikke det å velge en karrierevei til sjøs ensbetydende med et livslangt karriereløp der.
Dyktige norske sjøfolk er etterspurt på land i hele det landbaserte miljøet. Og enten du er til sjøs eller på land, så kan du bo i Norge og ha hele verden som arbeidsplass.